Hei snart sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny giveaway her i dag. Du har kanskje sett Issa her i kommentarfeltene på kanalen min. Hun vil veldig gjerne gi vekk en kopi av The Sims 4, de fire årstider. Alt det du trenger å gjøre for å kunne delta, det er å vise oss det morsomste bildet du har fra The Sims. Og gjerne fortell også historien bak det bildet. For å kunne delta, så må du gå inn på Facebook-gruppa Norske Simmere. Jeg legger til link til de under her. Der vil du også lese mer informasjon om konkurransen. Og du kan også lese vilkårene på konkurransen der. Så jeg håper at du legger en tommel opp til Issa for at hun er så utrolig snill og gir vekk en kopi av The Sims 4, de fire årstider. Og legg også igjen masse kjærlighet til Issa i kommentarfeltet her. Det tror jeg hun vil sette veldig stor pris på. Men da gleder jeg meg veldig til å se dine morsomme bilder og høre dine morsomme historier. Og da vil jeg egentlig bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!